Ja, da jeg vel introdusert, da, så da kan jeg vel begynne. Så, kjære kongress, nå vi kommet til et viktig punkt i kongressen, og den faglige og politiske diskusjonen. Det jo ikke dermed sagt at vi ikke har diskutert politikk før kongressen heller, men dette jo da det punktet hvor det spesielt det som diskusjonstema. Så det sånn at vi har tradisjoner i LO, men også i forbundet, at lederen i Norsk Arbeiderparti, og nå i denne sammenhengen også statsminister, i LO-sammenheng alltid deltar i denne debatten sammen med LO-leder. Men han jo også veldig ofte i forbundets landsmøter og møter. Og det en del av det faglig-politiske samarbeidet. Det kan jeg bare love av dere, at det ikke mange plasser rundt i verden som har en sånn forhold til statsministeren i landet som vi har, og den muligheten vi har til å sitte sammen i så mange timer, debatt og oppsummering på så viktige områder. Så Jens, du hjertelig velkommen til oss, og vi gleder oss til å høre deg. Så hørte vi på nyheten i dag at regjeringen har levert et utspill. Jeg skal ikke si så mye om det. Jeg regner med kanskje Jens vil si litt mer. Vi har jo hatt en debatt om skattepolitikk. Og her har vi sånn sett et veldig klart skille, at når de borgerlige i stor grad har diskutert skattelettes til personer, formuesskatt og mer til det rike, så ser vi nå at regjeringen tar tak i situasjonen ute i næringslivet, det todelte, og leverer da en pakke som helt åpenbart vil være et positivt tilskudd for den situasjonen vi har ute, og som da går på å lette på selskapsskatten og den delen for å opprettholde aktivitet og skape arbeidsplasser. Så der ser vi allerede store forskjeller mellom den diskusjonen som vi har på borgerlig side og det som den rød-grønne regjeringen leverer. Men vi får sikkert høre mer fra deg om det, Jens. Så kan man jo lure litt på hvordan situasjonen kan være nå i det politiske bildet, når man tenker gallupene som har vært den senere tiden. Når vi altså har, som vi har diskutert før, vi har en situasjon i Norge hvor vi har rekordlav arbeidsledighet, aldri hatt så høy kjøpekraft over så lang tid, vi har lav rente, vi har lav inflasjon, og vi har en stø kurs i den økonomiske politikken som gjør at vi forvalter våre ressurser på en god måte. Så kan man da lure på hva det som gjør at de borgerlige nå har hatt så høye målinger. Jeg har ikke noe godt svar på det. Noen sier at det slitasje. Andre sier at ja, man vil ha en annen politikk. Og det da jeg i alle fall spør meg hva slags annen politikk man egentlig vil ha. Det har jeg ikke noe godt svar på. Men jeg registrerer nå at kommentarene som kommer nå fra Høyres landsmøte, det går på at Erna Solberg, jeg har fått kjeft av Erna, skjønner du, for det Haagensen i Arbeidsmann, at vi må slutte å si Erna, for hun får skylda for alt det gærne Erna gjør. Nei, det skapes altså nå et bilde fra Høyres landsmøte at de har ikke tenkt å gjøre det, noen store grep i økonomien. De har tenkt å videreføre utgangspunktet den økonomien som den rød-grønne har ført. Men alle skal få det litt bedre. Det liksom det ene bildet. Så legger de liksom litt lokk på de skattelettelsene de har da sånn sett tenkt å gjennomføre. Og dere skal jo være klare over at de har noen leveranser til en del som støtter Høyre generelt når det gjelder dette med skatt.
Så jeg tror ikke vi skal la oss lure på at det skattediskusjonen er over, men at de da både i en borgerlig regjering skal gjøre store skattelettelser, alle skal få det litt bedre, og de i alle fall høyere, og det er vi jo selvsagt glad for, de bekjenner seg jo til handlingsregelen på den måten, så de skal jo ikke bruke mer oljepenger. Så det er veldig vanskelig å tenke seg å få dette regnestykket til å gå helt opp. Og derfor hadde jeg tenkt å bruke litt grann tid i dag for å snakke litt om skatt. For det jeg mener, en del av det som skaper usikkerheten med en borgerlig regjering, for det vi nå ser, det er at vi får en regjering med FRP, også i spissen, og Venstre, som på mange måter har blitt, i alle fall når det gjelder forhold til fagbevegelsen, forhold til arbeidslivspolitikken, så er det i pina det meg til høyre for høyre. Og vi vet hvor FRP er. Så det er klart at de skaper jo da en stor usikkerhet i hvordan de skal finansiere denne offentlige velferden framover. Og jeg synes det er all grunn til å være bekymret over den manglende forståelsen og holdningen til hvor viktig det er at vi betaler skatt, dere. Hvor viktig skattesystemet vårt er i fordelingssammenheng. Det er jo det som er noe av det viktigste fordelingssystemet vi har, i tillegg til folketrygden og de sosiale ordningene. Og det er jo det som er finansieringskilden for den offentlige velferden. Og hvis vi ser rundt oss ute i Europa, så er det nettopp de landene som ikke har dette velfungerende skattesystemet, som også har det vanskeligst, hvor arbeidsledigheten er størst, og ikke minst også blant ungdom. Og derfor mener jeg at dette med å fokusere på hvordan er det også de borgerlige har tenkt å finansiere velferdssamfunnet vårt videre, er også en reell diskusjon. Og når de også kritiserer meg og LO fordi at vi angriper dem som partier, og Høyre har jo vært ute, FRP er der hele tiden, men det er jo ikke de som partier vi angriper, det er jo politikken deres. Det er jo politikken deres vi stiller spørsmål om. Og det er klart at Denne skattesystemet vi har, det er jo skrudd sammen, dere, på en solidarisk måte. Fordi at veldig mange i sin livssituasjon og livsfase vil få mye mer tilbake fra samfunnet enn det de legger inn. Tenk dere barnefamilier, tenk dere noen i familien som blir alvorlig syke, tenk når vi skal på et eldrehjem og ha omsorg. Altså bare en barnehageplass, den koster for en toåring 20 000 kroner i måneden. Hvis vi kommer på sykehus, så koster det 6,5 tusen. Og sånn kunne vi bare regne opp hva det faktisk reelt koster å ta del i disse velferdsordningene våre, som vi alle er med å finansieres. Og som gjør at vi kan ha den tryggheten vi har. Og det er klart det at når du da signaliserer skattelettelser opp i 100-milliardersklassen, hvis du tar med FRP, så skaper du da tross alt en usikkerhet om den økonomiske politikken og konsekvensen av en borgerlig politikk. Dette er ikke Høyre så villig til å prate om. Dette pakker dem inn. Men den realiteten, den ligger der fortsatt. Og i tillegg til skatt så ønsker de jo å både privatisere og konkurranseutsette. Derfor har vi sagt at høyresiden er altså uklare i bruk av oljepenger, handlingsregelen. De er skapt usikkerhet om finansiering av velferden. Det er et risikabelt eksperiment med økonomi og velferd. Og høyresidens politikk gir mindre velferd og større forskjeller. Og det er jo en politikk vi må si rungende nei til. Og det er jo ikke den politikken vi har. Vi sa nei til den i 2005, og vi sa nei til den i 2009. Hvis noen av dere har lest Aftenposten i dag, så står en stor artikkel om Sverige. Vi har snakket litt om Sverige før.
De er altså snart 500 000 arbeidsledige, og det går oppover. Vi ser at den delen av virkemidlene som også de blå-blå vil innføre i Norge, blant annet utstrakt bruk av midlertidige ansettelser, det er nå et av problemene også i svensk arbeidsmarkedspolitikk. Flere og flere går på korttidskontrakter, flere og flere får midlertidige ansettelser, på, ikke sant? Altså går fra den ene kontrakten til den andre, og hver fjerde, av ti ledige, så går hver fjerde da på sosialhjelp, og ikke har noe annet å leve av. Det er en effekt av det som også man ønsker å innføre, liberalisere ansettelsesforholdet, mer midlertidige ansettelser og konsekvensen av det. Og sånn som vi ser det, så vil Høyre altså innføre dette med midlertidige ansettelser uten tidsbegrensning, og det vil jo også da bety frislipp av innleie. Så er det en annen ting som også stod i Aftenposten i dag, som jeg mener understreker den problemstillingen vi har i den politiske debatten. Kollektiv søksmålsrett, det har jo vært en sak som har stått veldig sterkt hos oss. Dere lokalt ute i mange av forbundene har jo vært pådrivere for at det skulle komme på plass, å få denne muligheten. Så står det en artikkel i dag at det er en stor motstand blant jurister. Ja, det var en del av høringen av den for en tid tilbake. Men det som er realiteten, det er at vi får jo innført kollektiv søksmålsrett, og våre jurister, og det er ikke hvilken som helst jurister, har jo vært med og gitt gode innspill til denne kollektiv søksmålsretten som denne regjeringen nå vil levere på. Men da ser vi en gang til at hva skjer da? Hva sier Høyre? Hva sier Røed Isaksen, som nå har framstått som for å skape trygghet på Høyres arbeidslivspolitikk over lang tid? Jo, det første han sier er at den innføringen av kollektiv søksmålsrett, det skal de redusere, det skal de trekke tilbake, og det skal de sikre at det ikke blir noe av. Det er igjen et eksempel på at Høyre og FRP, de er enige stort sett med arbeidsgiverne, og ikke minst der arbeidsgiverne er uenige med oss, så er altså de partiene helt klart på den siden. Og derfor mener jeg at vi står da overfor noen sånne grunnleggende problemstillinger, og vi trenger altså ikke høyresidens risikable eksperimenter med norsk økonomi og velferd. Vi trenger heller ikke høyresidens gamle privatiseringsløsninger, og vi trenger heller ikke flere løsarbeidere. Vi vil ha arbeid, trygghet og velferd, vi. Vi har nå hatt en medlemsdebatt, og hvis vi får opp den på skjermen, så har vi veldig bra tilslutning. Vi har over 27 000 som har deltatt. Fortell meg hvilken annen organisasjon dere som har så stor deltakelse i medlemsdebatter som vi har hatt de siste årene i forhold til stortingsvalg. 160 000 innspill. Og dere ser selv at dette er det medlemmen og tillitsvalgte ute er opptatt av. Dette er grunnleggende områder som vi jobber med. Og som sånn sett ikke er så veldig overraskende at medlemmen også er opptatt av, for dette har de også gitt føringer til før. Men det er jo dette som skal blant annet, i tillegg til det vi selv vedtar her på kongressen, skal danne grunnlaget for den konfrontasjon vi skal gjøre med politiske partier. De spørsmålene vi skal stille til de politiske partiene. Men vi må jo i tillegg til det som står der, så må vi jo også ta med oss
Hvordan er det de vil stille seg til rent dette med midlertidig ansettelse, dette med solidaransvar, dette med innsynsretten for tillitsvalgte, alt det som er veldig avgjørende i vår kamp for sosial dumping? Så dette her er da et godt utgangspunkt, og jeg takker veldig for den aktiviteten som dere som er her og deres kamerater ute har bidratt med for å holde en så høy aktivitet, og det har vi sett tidligere. Det er veldig positivt når vi nå går over i en ny fase i forhold til valgkampen. Det at vi har hatt denne grunnleggende aktiviteten, så har det også gitt et godt utgangspunkt for det videre arbeidet vårt. Så er det sånn at dette stortingsvalget, det handler om Norge fortsatt nå skal ha en rød-grønn regjering, eller en høyre-dominert regjering, med sterk innflytelse fra FRP. Men så er det jo, hvilke forutsetninger må vi legge til for at vi da skal vinne dette? Og jeg tror det ens at det er en forutsetning, og det er jo at du og Arbeiderpartiet må også ha en klar politikk. Hvordan vi skal da bruke også den økonomiske handlefriheten og handlekraften vi har framover. Og vi må ha bedre svar enn høyresiden. Og på landsmøtet så hadde dere en overskrift som «Ta Norge videre». Og det er jo det det handler om. Altså, hvordan skal vi ta Norge videre på den kursen vi har per i dag? Sånn at vi sørger for at de neste fire årene så har vi høy sysselsetning. Vi kan fortsatt ta vår del av verdiskapningen og produktiviteten i samfunnet og alt det som vi kjenner. Men i tillegg så er det helt avgjørende at man har en aktiv næringspolitikk. Vi må satse på utdanning, skole og forskning. Det må være videreutvikling og forbedring av eldreomsorgen og helse og skole. Og vi må fortsatt bekjempe sosial dumping. Vi må satse på bolig og ha bedre boligpolitikk. Og vi må ikke minst også i fortsettelsen satse på kommunene, som er vår viktigste velferdsleverandør. Og så litt til slutt, det faglig-politiske samarbeidet. Du sa ved åpningen at det var Arbeiderpartiet som dant LO. Ja, det er vel mulig det var sånn. Men det var i alle fall fagbevegelsen og fagforeningsfolk som stiftet Arbeiderpartiet. Men det er uansett, altså, det bare viser at vi har noen felles røtter. Vi har en felles ideologi på hvordan vi vil utvikle samfunnet. Og vi har en felles forståelse av hvordan vi vil bruke den innflytelse og den makten vi har gjennom blant annet det faglig-politiske samarbeidet for å utvikle da samfunnet i en retning som er bra også for LOs medlemmer. Og er det bra for LOs medlemmer dere, så er det bra for de fleste. Og tenk dere det. Jeg kjenner ingen andre av mine kolleger, i alle fall ute i Europa, som kan ha faste møter med statsminister om aktuelle politiske spørsmål. Hvor statsråder etter behov kalles inn og er med på diskusjonene. Og vi må ikke undervurdere det, dere, den kraften som ligger i det faglig-politiske samarbeidet. Vi har altså over 100 års historie på hva vi har oppnådd gjennom det faglig-politiske. Og det er jo i alle de årene vi har bakover, de store reformene vi har foretatt i norsk samfunnsliv og arbeidsliv, har jo sitt utgangspunkt i det faglig-politiske samarbeidet. Og nå i åtte år, et samarbeid med en rød-grønn regjering,
Hvor Senterpartiet og SV også har vært en del av det, og de skal selvsagt ha sin del av æren for også det samarbeidet. Men det er jo ikke noe tvil om at kraften i det faglige politiske samarbeidet er helt spesielt. Og hvis du skal stille spørsmål om hva er det som skiller for eksempel Arbeiderpartiet fra Høyre, så er det to ting. Det er politikken og det faglige politiske samarbeidet, Jens. Og i den måneden vi har framover nå, så kommer det faglige politiske samarbeidet også til å være en faktor som kommer til å ha betydning for resultatet den 9. september. Det er jo derfor de borgerlige frykter dette samarbeidet. Det er jo derfor de borgerlige angriper LO og våre bevilgninger til politiske partier, blant annet. Fordi at de frykter dynamikken i det faglige politiske samarbeidet. Det er vi vel vant til, det tåler vi. Men på den andre side så må jeg si at når Høyre og FRP sine rike onkler putter penger i kassa, så er det liksom helt ordentlig. Men når vi bevilger i demokratiske prosesser i full åpenhet til politiske partier, så kaller man det noe helt annet. Men jeg synes vi skal være stolte av det samarbeidet og det politiske engasjementet som vi har i LO, for det er det som også gjør LO forskjellig fra de andre interesseorganisasjonene. Det er derfor vi er desidert største. Vi er like stor som det alle de andre til sammen. Se på det fine her, dere. Hæ? Dere har fått den på bordet. Dere er den eneste LO-kongressen i verden som får et faglig politisk regnskap fra en statsminister, dere. Det har de fått før, og det får de nå. De leverer altså skriftlig hva de har gjort i denne stortingsperioden. Og der vil dere se, og dette må vi bruke for det det er verdt, hva vi faktisk har oppnådd i dette samarbeidet med den rød-grønne regjeringen. Og det er en annen grunn til å også være stolt av. Jeg er ikke så sikker på hva en del av de andre kan være stolt av i denne sammenhengen, for det er vi som sitter i førersetet. Det er vi som driver dette. Og det er vi som får til resultatene. Og nå handler det jo om å bruke denne kraften fram til 9. september. Tenk dere det, dere. Når vi ruller ut maskineriet i LO, i Arbeiderpartiet og i den rød-grønne regjeringen. Så, kamerater, er vi rede til å mobilisere? Ja! Tar vi kampen for 4 nye år? Ja! Det er bra. Takk for det, og takk for oppmerksomheten.